Kasper! Ja? Er det lov å røve barn? Nei, det er ikke lov å røve barn! Løvmann! Her i Kardemomme er det veldig godt å bo. Alle har det deilig, for her tar vi det med ro. Bakeren baker kaker, og skomakeren lager sko. Og alle spiser middag klokka to. Ja, Kardemomme, hvor vi bor. Det er den beste by på jord. Og politimester Bastian er verdens aller beste mann. Og vi har trommer og trompeter. Hvis du trenger til en dans, så Kardemomme blir.